Hvor dere er? Her er du. Her er du. Jeg er oppe her, jeg. Jeg tror jeg stikker opp på plattformen, ass. Oppå den der, ja? Jeg stikker her. Oi! Nei, men jeg vil være med dere. Ja. Ok, da... Ja. Skal vi ta den der? Ja, vi tar den. Et og et halvt minutt. Vi må hogge masse materialer for å lage sånn sted. Vi slipper på. Jeg skal se på rommene. Jeg har ikke noe mer. Nei, man har ikke uvendig mat. Jo. Nei, det har ikke jeg. Ser du matta din her? Da må du ha gått mye. Hvor lenge er den på? 30 sekunder. Nei, 32. Jeg gleder meg. Hvem gleder seg, ja? Skikkelig. Jeg drar opp til fanget. Jeg tar og flyr høyt opp i lufta for å se hvor sjødragen er når den kommer ut frem. Ja, jeg blir med. Fem. Tre. Og der kommer et stort trekant. Oi, oi, oi! Hva er det? Det er en monster! Men gjør noe, robot! Det var.
Han juksa. Ja, han juksa. Han tar staden. Det er super. Ja vel. Så sånn var det. Det var tøft. Ah. Oi, rett gjennom skalla. Nei, det gøy igjen. Oh god. Nå driver alle rundt sånn her, da. Jeg har ikke lyst til å drepe noen, jeg bare lyst til å spise. Kjør den der, da. Jeg må bare få sett som har skjedd i Loot Lake. Skjedd i Loot Lake, ja. Det er hullet ned da. Det skal ikke være åpent. Oh my god, motherfucker.